Tenk deg et liv fullt av uoverkommelige hindringer. Du kommer ikke inn i butikken, på kino, banken, kommunehuset eller biblioteket. Det blir ikke ansett som naturlig at du ønsker deg familie, venner, reise, utdanning eller jobb. Det forventes ikke at du skal yte. Drammen stasjon. En mann i rullestol venter på toget. Det kom et annet tog i stedet som da ikke kunne ta meg med. Knut Flåum, grunnlegger av Uloba Independent Living Norge. Jeg havnet veldig ofte på et kontor inne på sentralstasjonen, sammen med masse hyggelige NSB-ansatte, for å sjekke ut da, når kommer det et tog som jeg kan ta. Det er liksom ikke, hva jobber du med? Ikke sant? Men det er sånn, hva feiler det deg? Vibeke Marøy Melstrøm, grunnlegger og daglig leder av Uloba Independent Living Norge. Så du må liksom ta ordet selv, og så må du si at ja, du skjønner, jeg driver en bedrift på med 6000 ansatte, og ja, så du må folk liksom komme inn på det sporet da. Det er ikke noe tøft når kelneren henvender seg til hun som sitter opp med meg og liksom tror det er støttekontakten. Stig Morten Skjæran, aktiv småbarnspappa. Og da er du på en måte blitt litt avskiltet da, i den her sjekkerrollen. Men det handler om rett og slett at man fortsatt blir utestengt, både fysisk rundt omkring, men ikke minst fortsatt veldig mange av folks holdninger til funksjonshemmede, til hvem vi er, og hvilken rolle vi skal ha på en måte, forventninger som folk har. Karl Johan, Oslo. Et yrende mangfold av mennesker. Altså, det er sånn at alle minoriteter i et samfunn, de blir gjerne marginalisert. Anne-Kristine Skanke, sjefpsykolog Sunnaas sykehus og professor 2 ved Psykologisk institutt Universitetet i Oslo. Og de blir sett på som objekter, litt sånn vi og de andre. Og jo mindre kontakt man har med dem, jo mer skaper man fordommer og stereotypier om hvordan de er. Så i gamle dager så trodde vi at blinde var spesielt blide, og at funksjonshemmede var spesielt snille, og at man altså hadde egenskaper som var helt urealistiske. De er akkurat like forskjellige som andre. Så det å putte folk i en bås, det er lettere å gjøre når det er minoriteter i et samfunn. Og funksjonshemmede har hatt barrierer, de har hatt store utfordringer, så de har ikke vært synlige nok i samfunnet, og ergo vil disse fordommene fortsatt leve. Nettavisen.no 29. juni 2012 ble nektet plass på bussen. Adressa 20. mars 2014. Caroline fikk ikke vite at klassen dro til Spania. VG 22. august 2013. Det eneste jeg ønsker er å være i jobb. Og det er jo opptakten til at vi ønsker å få et perspektiv på at funksjonshemmede er en diskriminert gruppe. Og det er helt noe annet å se en gruppe som diskriminert, enn å se en gruppe som syke, svake og pleietrengende. Diskriminering i lovens forstand er at du er usaklig forskjellsbehandlet. Sunniva Ørstavik, likestillings- og diskrimineringsombud. Men diskriminering for folk, det handler jo om at du ikke får muligheten til å være den du er. At du ikke får de samme mulighetene og rettighetene og de samme selvfølgelighetene som veldig mange andre mennesker. Det rammer i særlig grad folk med nedsatt funksjonshemmede. Funksjonshemmedes situasjon forstås tradisjonelt som et spørsmål om helse. Og kjernen i diskrimineringen ligger nettopp i denne medisinske modellen, at funksjonshemmede blir sett på som syke. Man tror at fordi at jeg sitter i rullestol, også er en veldig stor bruker av helsetjenester. Det tas nærmest som en selvfølge at jeg har brukt opp frikortet mitt i januar. Fordi at jeg sitter i rullestol med ikke kunne bruke fingrene og så videre, så kan jeg godt gå ned på NAV-kontoret i morgen, og jeg er helt sikker på at jeg kunne fått en full uføretrygd nesten på dagen. Det tradisjonelle systemet er jo sånn at man tenker at funksjonshemma, de er syke. Og syke folk, de kan ikke ta vare på seg selv. Den medisinske modellen har som sitt mål å finne feil og reparere den.
Derfor er den medisinske modellen i samfunnets møte med folk med ulik funksjonsevne helt feil. Fordi det handler ikke om at folk er feil, men at systemene er mer eller mindre godt tilrettelagt for et mangfold. Med bakgrunn i den medisinske modellen har tilbud om assistanse fra kommunen bestått primært av hjemmehjelp og hjemmesykepleie. Dette er tjenester som er opprettet for eldre og syke som er avhengig av pleie og omsorg i sitt eget hjem. Systemet tilrettelegger ikke for friske funksjonshemmede som trenger praktisk assistanse til å leve et liv også utenfor hjemmet. Assistanse til å delta ute, reise på ferie, være i jobb, være i en familiesituasjon, det er ikke førsteprioritert i forhold til når du innvilges assistanse i dag. Jeg trenger jo bare praktisk tilrettelegging i hverdagen for å få hverdagen min til å gå opp. Jeg er ikke syk. Gjennom det systemet så skaper vi passive mottakere, vi skaper brukere. Vi skaper ikke aktive, vi legger ikke til rette for aktiv deltakelse. Borgere, personer som skal bidra i et samfunn. Vi investerer ikke i mennesker slik at de kan bli bidragsytere i et samfunn. Independent living-bevegelsen, den startet i USA på Berkeley på 70-tallet, 60-70-tallet. Det var veldig alvorlig funksjonshemmede som ville ha samme rettigheter som andre. Så det var i egentlig en borgerrettighetsbevegelse. Sentral i denne bevegelsen var Ed Roberts. Roberts hadde sterke senskader av polio og var avhengig av respirator. Rehabiliteringsdepartementet i California ønsket ham ikke som student ved universitetet i Berkeley. Men Roberts ga ikke opp, og ansatte og ledet selv sine personlige assistenter og tok sin eksamen. Ed Roberts er en av historiens viktigste forkjempere for funksjonshemmedes rettigheter og kamp for independent living. Det amerikanske samfunnet hadde på 1960-tallet vært gjennom en periode med sterkt fokus på svartes borgerrettigheter. En kultur var etablert, og i løpet av 70-årene vokste funksjonshemmedes likestillingskamp i styrke og omfang. Det er dette landet og tanken om independent living den 34 år gamle Bente Skansgaard besøker i 1985. Skansgaard treffer Roberts i San Francisco, lar seg inspirere og bringer med seg nye ideer tilbake. Ideen om borgerstyrt personlig assistanse i Norge er født. Borgerstyrt personlig assistanse, BPA, er en ordning der funksjonshemmede selv rekrutterer og er arbeidsledig for sine egne assistenter. BPA er et alternativ til kommunens hjemmetjenesteordning, og forskjellen er vesentlig. Har du hjemmehjelp og hjemmesykepleie, er disse tjenestene knyttet til en adresse, nemlig hjemmet ditt. Får du innvilget BPA, er ordningen knyttet til deg som person. Du bestemmer når, hvor og hva du vil ha assistanse til, og ikke minst hvem du vil ha som assistenter. På denne måten oppnår man frihet, samfunnsdeltagelse, kontroll og selvbestemmelse over sitt eget liv. Men hjemme i Norge møter Skansgaard og disse ideene stor skepsis. De lo av oss, vet du. Bente Skansgaard, grunnlegger av Uloba Independent Living Norge. Snakket om at vi som kunne ikke engang kle på oss, og så skulle vi ha personalansvar. Det mente de var science fiction. I 1991 etableres Uloba med Skansgaard som spydspiss. Organisasjonens visjon er en verden der funksjonshemmede har frihet til livsutfoldelse og deltar på alle samfunnets arenaer. Borgerstyrt personlig assistanse, BPA, er frigjøringsverktøyet, laget av funksjonshemmede for funksjonshemmede. En typisk hverdag for meg, det er at Ida og jeg våkner sånn i 6:30 på morgenen, og så er det liksom morgenstille til oss begge to. Og så er det jo å få på klær, selvsagt, og det er frokost, og så kommer det noen, og så henter jeg Ida og kjører i barnehagen. Og så kommer assistenten min på jobb i den tida, i samme vase som vi sier på Frosta. Og da går jeg og assistenten igjennom arbeidsoppgavene som hun skal gjøre i dag. Det kan være skift på senga, ikke sant, og sånne praktiske ting. Gå i butikken. Og så er jo jeg på jobb og forbereder meg til kommunestyremøte, for eksempel.
Vi planlegger festivalen som jeg arrangerer i sommer, Ringen, Bjarne Brøndbo eller Stage Dance eller hva det nå skal være. Ha det bra! Og så er det å hente Ida i barnehagen, det gjør jeg selv. Hente Ida, så fer vi hjem, spiser middag, og så er det jo det som alle andre gjør, ikke sant? Når dagen er omme, man koser seg kanskje, stikker ned på lekeplassen og husker litt, eller graver litt i sandkassa. Uten BPA så hadde jeg for eksempel ikke kunnet vært i jobb. Jeg hadde ikke kunnet dreve den festivalen jeg driver. Jeg hadde ikke kunnet sitte i kommunestyret. Og nå i en periode så er jeg alene pappa til Ida, altså fordi at kona mi er borte en periode. Jeg har ikke kunnet fått det en kabban til å gått opp. Det har ikke gått det uten BPA. Fordi at jeg har vært totalt utslitt. Med BPA så kan jeg bruke kreftene mine på det som er viktig for meg, det som setter farge på min tilværelse, på min hverdag. Det at jeg kan fære og hente Ida i barnehagen, for eksempel. Det er viktig for meg. Kaninen må være med hjem, sikkert. Den sosiale modellen, til forskjell fra den medisinske modellen, tar utgangspunkt i at alle mennesker har grunnleggende, de samme grunnleggende menneskerettighetene. Vi har samme verdi. Og vi måler et samfunns lykkethet og vellykkethet på i hvor stor grad det klarer å favne hele mangfoldet. Alle minoriteter i et samfunn stort sett vil ha et bevisbyrde. De må bevise om de er like gode som alle andre, om de klarer det samme. Tradisjonelt har det vært som med kvinner, at man skal bevise at man er god nok til å være i topposisjoner. Folk fra etniske minoriteter har måttet bevise at de klarer å arbeide like bra som oss andre. Så den bevisbyrden er en del av den kulturelle og samfunnsmessige stigmatiseringen. Det gjelder også funksjonshemmede. BPA er på mange måter en liten sånn revolusjon egentlig, i forhold til tankegangen om synet på og bildet av hvem funksjonshemmede er. Som oppegående bidragsytere og ressurssterke mennesker i samfunnet. For det er jo ikke sånn at folk med ulik funksjonsevne skal få noen rettigheter. De skal få det tilbake. Det er et usynlig problem. Slik at hvis man ikke har kontakt med funksjonshemmede, så får man ikke ordentlig inntrykk av det. Politikere har for liten forståelse, og i for liten grad er villige til å utfordre eksisterende fordommer i samfunnet. Det må vi bare si, at det er store fordommer overfor funksjonshemmede fortsatt. Strasbourg, september 2013. Funksjonshemmede fra hele Europa demonstrerer for sine borgerrettigheter på vei til EU-parlamentet. Jeg tror hovedproblemet for at vi ikke har kommet lenger, ligger fordi vi tror dette handler om et omsorgs- og eventuelt helseutfordring i samfunnet vårt, og ikke om grunnleggende borgerrettigheter. Funksjonshemmede har vært ekskludert på mange måter fra de foraene hvor avgjørelsene tas. Ja, de har fått si sin mening. Og så lukker vi døra, og så tar vi en beslutning. Vi kan se tilbake på borgerrettighetskampen i USA, kvinnekampen, særlig her hjemme, de homofiles kamp for sine rettigheter. Det er den samme kampen som må føres her. Jeg tenker sånn, i forhold til fremtiden også, så har jo all historie lært oss at undertrykte grupper, det har jo vist seg at det er jo de selv som må stå opp og kjempe sin egen kamp. Drammen stasjon. Knut går ombord på toget. Jeg tror på fornuften. Jeg tror fornuften seirer til slutt. Jeg tror at man forstår at dette er faktisk veien å gå. Bente Skansgård døde i 2013, men har etter nærmere 30 års kamp for funksjonshemmedes rettigheter satt varige spor. I 2014 vedtar Stortinget en individuell rettighetsfesting av BPA. Independent living handler om frihet til samfunnsdeltagelse, likestilling, fulle borgerrettigheter og om å ta ansvar for sitt eget liv. Du må ordne opp selv. Det kommer ikke på en fjøl. Du må ta i et tak. Og hvis du vet hva du vil ha, så kan det hende du får det. Det kan godt hende det ikke er urimelig, og at det blir sånn som du tenker.
Tvil aldri på at en liten gruppe med bevisste og engasjerte borgere kan forandre verden. For til alle tider er det nettopp de som har gjort akkurat det. Margaret Mead.